Uttale er hvordan vi sier lydene i et språk. Ofte varierer uttalen til folk etter hvilket land eller hvilken landsdel de kommer fra. Når vi lærer et nytt språk etter barndommen, klarer vi som regel ikke å la være å bli påvirket av hvordan morsmålet vårt uttales, og det er det som kalles utenlandsk aksang. Hvis de som hører på ikke er vant med den måten å uttale ord på, kjenner de kanskje ikke igjen ordene, og da forstår de ikke hva som blir sagt. Vi har nok alle vært i situasjoner der noen ikke forsto det vi sa på grunn av måten vi uttalte lydene på. Det handler ikke om en uttale er rett eller gal. Det handler bare om hvor godt den personen kjenner til måten vi snakker på. Hvis folk ikke forstår hva vi sier, kan språklig bevissthet hjelpe oss å legge merke til hva vi kan prøve. Det er spesielt viktig hvis vi kommuniserer med noen som lever med demens. Det første vi må sjekke er at personen vet at vi snakker til dem. Har vi oppmerksomheten deres? Å få øyekontakt er et viktig første steg. Neste stopp, hører de oss? Hvis det er mye bakgrunnsstøy, for eksempel fra TV, radio eller ting som skjer i nærheten, kan det hende de rett og slett ikke oppfatter lydene. Og hvis de har nedsatt hørsel, må vi sjekke at høreapparatet er på. Hvis de trenger å lese på leppene, eller vi skal vise dem noe, må vi også sjekke at de har på seg brillene sine. Hvis alle disse tingene er i orden, men personen ikke ser ut til å oppfatte hva vi sier, er det på tide å sjekke om det er uttalen vår som skaper problemer. På norsk er det ofte vokallydene som er utfordrende. Det er det to hovedgrunner til. For det første finnes det lange og korte vokaler, og det kan være vanskelig å høre forskjellen. Men de kan forandre ordets betydning, for eksempel bråk og brokk, leke og lekke. For det andre kan vokalene som uttales langt fremme i munnen være vanskelig å uttale og skille fra hverandre. Y, U, Ø, A og Æ, som i dyr, dur, dør, har og hær. En fin måte å øve på disse lydene på er å høre på hvordan andre sier dem og prøve å kopiere dem. Det er lov å be om hjelp fra andre. Her er noen andre ting vi kan sjekke som kanskje hjelper hvis uttalen vår ikke er så lett for andre å forstå. Noen språk høres stakkato ut med pauser mellom ordene. Andre språk høres mer glidende ut, slik at det er vanskelig å høre når ett ord slutter og det neste begynner. Hvis morsmålet vårt er stakkato, er det ganske sannsynlig at vi tar med oss den stakkato-måten å si ting på når vi lærer språk senere i livet. Og hvis morsmålet vårt er glidende, er det ganske sannsynlig at vi gjør de andre språkene vi lærer glidende, selv om de egentlig er stakkato. Det kan gjøre det vanskelig for folk å forstå oss. Norsk er ganske glidende. Men mange andre språk er mer stakkato. Både arabisk og mange asiatiske og noen afrikanske språk er stakkato. Ved å bruke språklig bevissthet kan vi legge merke til denne forskjellen, og da blir det mulig for oss å eksperimentere med å snakke på en mer glidende måte, for å se om det gjør kommunikasjonen enklere. Den neste kontrasten er at noen språk veksler mellom trykksterke og trykksvake stavelser. Norsk er et av de språkene. Mens i andre språk har alle stavelser like mye trykk. Det inkluderer ganske mange av språkene som snakkes i Afrika, og mange språk som snakkes i Asia også. En som ikke har norsk som morsmål, kan komme til å legge mer trykk på svake, uviktige stavelser enn det de som hører på er vant til. Og hvis den de snakker til har demens, blir det enda en ting hjernen deres må jobbe med. Og det kan hende den ikke takler det. Tran lurte på om han brukte samme trykk som på vietnamesisk når han snakket norsk. Så han prøvde seg frem med hjelp av språklig bevissthet. Han fant ut at det stemte. Når han snakket, la han ganske mye trykk på de svake stavelsene i norsk, og han snakket ganske stakkato også.
og det forklarte saken. Det var en del uttrykk han ofte brukte som folk ofte ikke forstod så lett. Så han lurte på om det var fordi noen av stavelsene hadde mer trykk enn folk forventet. Han ba en av kollegene sine om å si uttrykkene. Så prøvde han å si dem på samme måte. Trann var fornøyd med resultatet. Det var bare et par uttrykk, men det gjorde en forskjell når han brukte dem. Ord med L og R. På norsk finnes det ord som begynner på L, for eksempel leke, og ord som begynner på R, for eksempel reke. Ikke alle språk har både L og R. Og folk med morsmål som ikke har begge lydene kan synes det vanskelig å høre og uttale forskjellen. Det betyr at de kanskje bruker L begge steder, eller R begge steder. Noen kan bruke N i stedet for L, slik at sol høres ut som son. Noen kan bruke W, W, i stedet for L, slik at lue høres ut som wue. Folk som har norsk som morsmål forventer forskjell i uttalen av L og R, og derfor kan de bli usikre på hvilket ord som ble sagt. Språklig bevissthet er verktøyet vi kan bruke for å legge merke til når disse lydene skaper problemer for kommunikasjonen. Hvis de gjør det, er å erkjenne den første steg på vei mot en løsning. Den som snakker behøver ikke nødvendigvis å endre uttalen sin. Hvis de skjønner hvilket ord den de snakker til ikke har forstått, kan de rett og slett forklare. For eksempel kan de peke på tingen de snakker om, eller de kan si «Jeg mener leke med L». Hver og en kan finne på sine egne eksperimenter og se om de hjelper med kommunikasjonen. På norsk er lydene som skrives med P og B veldig forskjellige. For eksempel har norsk både pil og bil. Men i mange språk finnes ikke denne forskjellen. Hvis en som har lært norsk ikke har begge lydene i sitt morsmål, vil den som hører på kanskje ikke forstå hvilket ord de sa. Pil og bil vil kanskje høres likt ut. Vanligvis vil konteksten gjøre at man skjønner hvilket ord som menes, men av og til kan det skape problemer. Hvis det er tilfelle med P og B, er det sannsynligvis også det med T og D. Det betyr at ta og da kan høres veldig likt ut. Og det kan også være sånn med K og G. Da vil i så fall kul og gul høres likt ut. De som hører på, som ikke har demens, vil vanligvis ikke ha noe problem med å skjønne hva som menes ut fra konteksten. Men en som har demens vil kanskje ikke klare å følge samtalen så godt, så de har ikke så mange knagger å henge ting på.